Du har nå kommet til avslutningen for temaet utfordrende atferd. Det kan ofte være til hjelp å reflektere over den informasjonen du nettopp har hørt eller filmene du har sett, for å se om noe kan være til hjelp for deg i din situasjon. Her ser du noen spørsmål som kan være til hjelp i refleksjonen. Ta gjerne med deg de tankene og spørsmålene du har etter å ha vært gjennom denne undervisningen, inn i forum eller i samtale med helsepersonell.